Neste del nå er lokket, og den har da del nummer 3. Og igjen så må vi se på de største målene. I dette tilfellet så er det 244 ganger 190. Og da gjør vi samme som vi gjort tidligere. Finner frem plata og klipper den i platesaksa. Nå må vi da bruke høyderiseren igjen for å finne de knekklinjene der sånn. Og da ser vi på målet som er 190, og så legger vi sammen 76 pluss 76, og trekker det fra 190. Da får vi 38, og så deler vi det på 2, og da blir avstand på høyderiseren 19 mm. Og så setter vi av det i høyderiseren på den måten som tegningen viser. Da har vi gjort samme som vi gjorde på endelokka på kassa, men her har vi klippet opp fire hjørner, for vi skal knekke opp fire kanter her, i motsetning til tre kanter som vi gjorde i stad. Så med en liten kontrollmetode, så kan vi sette kassa på hodet, og så sjekke at alle knekkelinjene ligger på utsida av kassa, og da er vi sikre på at når vi er ferdig knekt opp, så passer lokket til kassa. Her har vi da knekt opp tre sider, samme som vi gjorde på endelokka på kassa. Men nå ser jeg at vi skal knekke opp den fjerde siden der. Rekkefølgen jeg gjorde på de tre første her, jeg tok først langside, så to kortsider. Og før vi går litt videre nå, så kan vi da prøve kassa i lokket før vi tar siste fjerde siden. Da putter vi kassa opp i sånn, og så ser vi at streken ligger på utsiden av kassa vår. Nå er vi sikre på at lokket passer. Som dere sikkert skjønner nå, så er jo den siste siden skaper litt av en trøbbel for oss. For hvis jeg putter inn og knekker opp nå, så ødelegger jeg de to siden der. Så for å unngå det der nå, så bruker vi bare et avstandsstykke som er høyere enn sidekantene mine på den måten her. Så legger vi inn akkurat der knekkingen kommer. Og så sveier jeg ned overgangen på samme måte som det der. Og nå vet vi at det nå treffer jo overgangen avstandsstykket mitt, strammer der sånn, og så knekker vi opp på vanlig måte, på den måten der. Sånn ut, voilà, så har vi et lokk. Her kan vi da bare ta og trimme hjørnet litt, slik at de passer fint sånn. Vi kan også sjekke litt.